The idea of irreducible complexity can be illustrated by a familiar non-biological machine, a mouse trap. The trap is composed of five basic pieces: a catch to hold the bait, a strong spring, a thin bent rod called the hammer, a holding bar to secure the hammer in place, and a platform upon which the entire system is mounted. If any one of these parts is missing or defective, the mechanism will not work. All components of this irreducibly complex system must be present simultaneously for the machine to perform its function, catching mice. Ja, velkommen til et nytt program i serien om livets mysterium. Vi har nå i to programmer snakket om livets informasjon, og det vi kan kalle da biologisk informasjon, og vi har forsøkt å forklare dere at all form for informasjon, og særlig biologisk, krever en intelligent kilde. Og en intelligent kilde som var der før livet fantes, det jo det vi vanligvis kaller Gud. I dag så tema det som kalles for ikke-reduserbar kompleksitet. Hva det for noe, Kjell? Ja, rent definisjonsmessig så betyr det gjenstander som satt sammen av en rekke deler, slik at hvis en av disse delene fjernes eller mangler, så vil gjenstanden miste den funksjonen den hadde. Gjenstanden består altså av mange deler. Den det vi kaller kompleks. Reduserbar betyr jo at man kan ta bort noen deler. Ja, nettopp. Men ikke reduserbar betyr at man ikke kan fjerne noen deler, for da mister den enheten sin funksjon. Og et av de eksemplene som brukt veldig mye akkurat på det, en musefelle. Ja. Den består av fem deler. Og hvis en av de delene i musefellet mangler, samme hva det ja, så fungerer den ikke. Da kan den ikke fange mus. Nei. Og slik det også med mye i livet da. Alle delene må være der. Ok. Så ikke reduserbar kompleksitet handler ikke da bare om dannelser i organismer, men det gjelder også komplekse kjemiske reaksjoner, det du mener? Ja, da kan vi bruke blodets koagulasjonsevne som et eksempel. Når vi skader oss og blør fra et sår, så vil en rekke kjemiske reaksjoner inntreffe, som har til hensikt å stanse blødningen og lage et koagul ved at blodet leverer seg. Ja, altså det stivner, det danner en sånn sårue sånn at det blodet ikke kommer ut, ja. Ja, og det beror på at i et blødende sår så skjer det en rekke ting. For det første, selve blodåreveggen har substanser som har betydning for koagulasjon. Og så har vi det som heter blodplater, som også har betydning. Og så selve blodplasma inneholder også veldig mange proteiner og substanser. Vi kaller det gjerne faktorer som har betydning for koagulasjonsevnen. Du, Kjell, du sier at dersom blodårveggen ikke inneholder de substansene den skal, eller at noen av faktorene mangler, så vil ikke blodet koagulere, og en slik person vil da blø ihjel, eller? Ja, altså det er riktig når noen av koagulasjonsfaktorene mangler. For eksempel pasienter med blødesykdommen hemofili, de mangler en slik faktor, og har da tendens til å blø, men vi kan ikke gå inn på dette i detalj. Men vi bare må gjøre deg som ser på kjent med at det 16 ulike reaksjoner som skjer etter hverandre for at blod skal koagulere. Du verden. Og vi kan gjerne sammenligne det med dominobrikker som vi setter opp sånn. Ok, det litt mer rettfattelig, ja. Ja, og så når vi dytter til den bakerste da, så ramler alle sammen over ende. Ja. Altså det en rekke ting som skal skje regelmessig. Men hvis en brikke mangler, eller en brikke ligger feil,
så, så brytes denne reaksjonen. Vi kaller det gjerne en kaskadereaksjon når det er så mange ledd som ja, aktiveres. Fint eksempel det der, Kjell, for jeg har jo prøvd det der noen ganger med dominobrikker selv, og de må stå riktig, ja, det stemmer. Da forstår vi jo at dette koagulasjonssystemet kan jo ikke da være noe resultat av utvikling over tusen år, for alle disse faktorene må jo være til, til stede da, eller ellers så hadde ja, de her organismene ville jo dødd rett og slett av blodmangel, så dyrearten ville ikke kunne utvikle seg videre. Jeg har et spørsmål likevel da, Kjell, knyttet til det her, for den koaguleringen, den kan vel ikke forløpe helt ukontrollert egentlig, for blodet vil jo, hvis du koagulerer og du får et sår, og du da skal omdanne det, levre det seg, og hvis det leverer seg i hele armen, ja, så har vi et problem. Eller hva? Ja, det jeg kan si er at det er et meget innviklet system som gjør at blodet holder seg flytende, etter at skaden i blodåreveggen da er leget med koagulering, ja. Så brytes koaglet ned av en prosess som vi kaller fibrinolyse. Okay. Og når vi står her sunne og friske, så betyr det at det er en likevekt mellom koagulasjon og fibrinolyse. Okay. Slik at det er en, og der er det veldig mange faktorer involvert. Hmm. Og når denne likevekten eller balansen forrykkes, for eksempel ved en svær skade eller ved alvorlige infeksjoner, så er tilstanden fort truende, livstruende. Akkurat. Så vi ser da at det er mange reaksjoner og forhold i kroppen som kan være avhengig av en rekke andre reaksjoner og forhold. Og livet preges av en slik ensidig avhengighet når det gjelder et utall av kjemiske og molekylærbiologiske forhold. Og vi forstår at kontrollsystem er nødvendig. Det som vi snakket om, som var kalt det kupernetikk. Har du noen flere eksempler på det, Kjell? Ja, jeg vil da nevne også synets biokjemi. Øyet er jo egentlig en forlengelse av hjernen, og øyet står i forbindelse med hjernen ved hjelp av synsnerven. Mm. Netthinnen. Mm. Oi, se her. Ja, netthinnen er den del av øyet da, som mottar synsimpulsene. Mm. Og dere ser alle disse lagene her sånn av celler i øynene, i netthinnen. Da ser de en fenomenal, flott oppbygning. Mm. Og jeg skal da fortelle, og da må jeg lese opp her altså. Okay. Netthinnen, den består av 200 millioner nerveceller inni netthinnen i hvert øye. Og når lyset treffer netthinnen, så skjer en rekke biokjemiske reaksjoner. Dette burde du ikke kunne utenat, men jeg sier det for at du skal skjønne litt av kompleksiteten. Lyset reagerer med noe som heter 11-cis-retinal, som i løpet av pikosekunder omdannes til transretinal. Dette får proteinet rhodopsin til å endre form, slik at det kan reagere med proteinet transducin, som derved blir forandret. Dette komplekset igjen binder seg til proteinet fosfodiesterase, som får evne til å bryte ned molekylet CGMP, som er bundet til en jonekanal som normalt tillater natrium å flyte inn i cellen, mens et annet protein pumper natrium ut. Når denne CGMP-mengden synker, så lukkes denne jonekanalen slik at natrium ikke kan komme inn, og så gir dette en nerveimpuls da opp til hjernen, til synsenteret vårt. Ja, såpass enkelt, ja. Ja, så enkelt er det, men altså en nerveimpuls skal også oppfattes som et bilde. Ja. Det er fenomenalt. Ja, og var det Charles Darwin mente om øyet? Han så ikke noen problemer, eller? Nei, det er litt artig å se hva han sa, fordi han sa han fikk
følelsen av frysninger på ryggen når han så øyets storhet og synsevnen. Og han visste ikke så mye om øyet som vi vet. Nei, han det er... ja. Nei. Ja, så her har vi da også en sånn typ... Alt det du nevnte nå, det er jo egentlig en sånn kaskadereaksjon, ikke sant? Med dominobrikker, eller dominoeffekt da. Ja. Alt må være, alle dominobrikkene, for å si det sånn, må være riktig plassert. Ja. Og være til stede, ikke minst. Så ja, jeg vet at evolusjonister har brukt øyet som et eksempel på dårlig design. Ja, jeg kjenner godt argumentet. Ja. Altså, selve disse fotoreseptorene, de ligger på bunnen, ja. Dypest inne, okay. Lengst unna lysstrålen. Da. Ja. Og så har man sagt at det hadde vært mye bedre om disse lå øverst. Oh, ja. Men nå har man funnet at det er spesielle celler her som heter Müller-celler, ja. Som er forbundet med disse fotosensitive cellene med fibre, og det er så aldeles fenomenalt at det overgår ja, det vi kan tenke oss. Ja, det, så det argumentet, det ligger dødt for evig. Det ligger dødt. Det er jo biologen Dr. Michael Behe fra USA som er opphavsmannen til det uttrykket ikke reduserbar kompleksitet, eller irreducible complexity på engelsk. Fra evolusjonslæren så kjenner vi jo uttrykket naturlig seleksjon. Ja. Og naturlig seleksjon tar jo vare på det som fungerer best, og fjerner det som ikke fungerer. Og derfor så kan jo ikke naturlig seleksjon i biologien ta vare på en ikke fungerende forløper, til en kompleks struktur. En slik forløper vil bli borte. Så en kompleks, ikke-reduserbar struktur kan derfor ikke bygges opp gradvis ved evolusjonære mekanismer. Hvorfor? Fordi de ikke-fungerende forløperne blir fjernet av naturlig seleksjon. Stemmer ikke det, Kjell? Jo, det du understreker der, Knut, det er jo svært viktig, da. Og vi har i denne TV-serien om skapelse nettopp... for å argumentere for å vise svakheter ved darwinistisk evolusjon. Og i tidligere program så har vi jo argumentert for at biologisk informasjon ikke kan oppstå ved naturalistiske metoder og mekanismer. Mm. Vi konkluderte at det bare var en intelligens som kunne skape biologisk informasjon, og det samme konklusjonen gjelder her, det er bare en intelligens som kan lage ikke-reduserbare motorer i kroppen vår. Ja, du sier ofte at livet karakteriseres av et nanomaskineri, altså veldig små motorer da. Nano er lite. Ja, nano, det blir repetisjon. Det er altså ja. En million nanometer i en millimeter. Så vi er nede på et veldig lite nivå. Det er ganske... Og forskningen har i løpet av de siste 10 årene vist oss at selv en enkelt celle er ufattelig komplekst og inneholder en ja, herskare med motorer da, på nanonivå. Ja. Og disse motorene er ikke reduserbare. I den aktuelle litteratur sies det at en celle kan ha millioner av slike protein, altså en celle. Mm. Så hvis vi sier noen mange tusen, så tar vi i hvert fall ikke for mye i. Det har vi gått innenfor. Ja, og det er de som sier at et proteinmolekyl må også defineres som en motor, fordi den har denne finmotorikken som vi nevnte i et tidligere program. Ja, skjønner. Og denne finmotorikken er så presis at når det som skjer i et protein som vibrerer, det foregår i løpet av pikosekunder, som er så lite at det er helt ufattelig. Du, vi kommer tilbake til evolusjonslærens forklaringer i senere program. Det har vi tenkt å ta opp da, men jeg vet at veldig mange tenker nå kanskje at mutasjoner, det er sikkert svaret på disse fantastiske maskinene. Når det gjelder denne finmotorikken som jeg nevnte der, så vil mutasjoner ødelegge den motorikken, slik at de vil skade, enten totalt hindre proteinets funksjon, eller i hvert fall skade proteinets funksjon. Ok. Kjell, sjekk denne nanomaskinen her. Cells are full of specialized components that perform functions vital to their existence.
But how do these components get to the right locations inside the cell to perform their functions? For larger components, a transportation system is needed. Meet the kinesin. Masterpieces of microengineering, kinesins are miniature motorized machines that carry cargo from one part of the cell to another, walking along self-assembling highways called microtubules. Known as the workhorses of the cell, kinesins have 2 feet, or globular heads, that literally walk 1 foot over another along the microtubule, pulling their cargo to its destination. Each foot possesses 2 special locations, called binding sites, that interact with other molecules. One site attaches to the microtubule, and the other binds with ATP, the energy molecule of the cell. When 1 foot binds with ATP and uses its energy, the foot flips over, resulting in the walking motion. Ja, kinesin har vi jo studert også et tidligere program, Kjell. Vi hørte her om at føttene trengte ATP for å kunne bevege seg. Det må jo bety at ATP-molekylet lages et sted i kroppen vår. Finns det en slags generator i cellene? Ja, da finns det en egen motor som heter ATP-syntase. Denne motoren her, den går rundt, og så beveger den øvre delen seg her. Og det som jeg synes er så fenomenalt, ja. Knut, ja. Dette er et stabilisatorsdag. Den motoren her, den har ca. 5-6 000 omdreininger normalt i minuttet. 5-6 000? Ja, 5-6 000. Det er en rask bil? Ja, det er en veldig rask bil. Men hvis du da tar en joggetur og trenger mer ATP, fordi den produserer ATP som er livets drivstoff. Bilen min går på diesel. Ja. Ja, den bilen kanskje også. Ja. Men du og jeg, vi går på ATP. Det og det produseres av sånne motorer, og antageligvis så har vi 1 milliard milliarder slike motorer i kroppen vår. Ja. Og jogger vi eller bruker mer energi, så går den fortere. Ja. Og disse motorene lager cirka kroppsvekten vår i kilo i løpet av døgnet. Jeg veier nærmere 90 kilo, så jeg produserer, disse maskinene mine produserer cirka 90 kilo i døgnet. Med det brennstoffet? Med ATP. ATP. Mm. Da vil vi vise en film fra Discovery Institute som demonstrerer nanomaskinen som produserer ATP. Det må vi se. It's been called one of the wonders of the molecular world, an amazing nanoscale machine. ATP synthase is a high-tech micromolecular power generator inside the cells of your body. It generates adenosine triphosphate, or ATP, an energy molecule that provides fuel that every one of your cells needs to function. Without this fuel, your cells will cease operation, and so will you. ATP synthase works like a rotary engine. The barrel-shaped rotator is composed of 10 to 15 protein parts called subunits. The rotator spins around, transmitting mechanical energy into the drive shaft of the machine, which helps make ATP. This drive shaft has a specially placed bump that opens and closes parts as the drive shaft spins around. This bump opens special protein subunits on the bottom of the machine. When the bottom subunits open, a spent energy molecule called adenosine diphosphate, or ADP, enters the machine.
The mechanical motion causes the ADP to bind with an additional phosphate group, creating the ATP energy molecule. And the ATP drifts off into the cell, ready to power some biomechanical reaction. The ATP synthase machine has many parts we recognize from human-designed technology. A rotor, a stator, a drive shaft, and other basic components of a rotary engine. The ATP synthase is one of thousands of elegantly designed molecular machines inside your cells that make your life and all known life possible. ATP synthase, an example of intelligent design. Vi försöker ju i denna programserien att presentera svårt goda argumenter för att livet är så komplext att det inte kan uppstå vid någon tillfällighet. Att livets komplexitet rätt och slett kräver en intelligent orsak. Eller på finare språk, intelligent kausalitet. Vi ska gå igenom några punkter vid ATP-motorn utifrån det som Kjell nämnde här. Först kan vi börja med själva konstruktionen av denna rotorn. Uppskriften för motorn. Den består, motorn som består av cirka 30 proteiner, den ligger i DNA. Og når det gjelder opprinnelsen til denne motoren, så er det jo egentlig bare to muligheter. Enten så har den blitt tilfeldig, eller så er den et resultat av intelligent skaperkraft. For motoren, den måtte være til stede i det første liv, siden alt liv er avhengig av energi, og den kan ikke da ha utviklet seg gradvis over tid. Denne motoren er da et førsteklasses eksempel på det som Kjell kaller for preskriptiv informasjon, altså dette at du har et formål med å lage en motor. For å få en slik motor så må du se behovet for energi. Du må lage den til det bestemte formålet, og når vi i tillegg regner med at dette genet som denne motoren henter sin instruksjon fra, består av 35 000 bokstaver. Så vi kan jo tenke oss da at hvis vi antar at en konstruktør sto bak dette genet, så måtte konstruktøren se for seg hvordan motoren skulle utformes for å kunne generere den energien. Motoren måtte ha et system som registrerte behovet for ATP og dermed rotasjonshastigheten. Forskjellig hastighet, forskjellig produksjon av ATP. Og dessuten så måtte konstruktøren vite at ATP, nettopp ATP, er særdeles velegnet som livets drivstoff, og at ATP det er også sluttproduktet i kullhydratstoffskiftet. Han måtte vite alt dette, og faktisk mye, mye mer. Så Kjell, du vil også fortelle litt om en annen kompleks måte, vet jeg. Ja, vi skal til slutt i dag da vise enda en kompleks motor. Den finnes hos noen bakterier, og en grunn til at bakterier er benyttet så mye forskning er at de er så små, så de trenger veldig liten plass da, for å ha millioner av dem. Ja. Og noen bakterier de beveger seg ved at de har en tråd i den ene enden. Mm-hmm. Og da, denne tråden er da knyttet til en motor som vi får se bildet av. Ja, her har vi den. Ja, den blå der oppe, det er en slik tråd som da går rundt, som fungerer som en propell, og dette er da en motor som noen bakterier har. Den består av cirka 40 proteiner, og den kan gå rundt med mange tusen omdreininger i minuttet. Den også? Ja, den kan gå, ja. Og den er som et hekkaggregat, da. Ikke en påhengsmotor, for den går tvers gjennom veggen på okay. bakterien. Og den er veldig solid, den går altså rundt med tusenvis av omdreininger, og så kan den i løpet av en kvart omdreining gå den motsatte vei. Så den kan gå i en retning, gå i fri og gå i revers.
kan vi ta en titt og se på kløtsjen på denne motoren. Og her har vi kløtsjen. Her ser vi at kløtsjen gjør det slik at her drives bakterien, og når den blåses opp her sånn da, så får bakterien ingen bevegelse, det er stopp. Og vi skjønner jo at at tilfeldighet kan lage dette, det overgår på en måte vett og forstand hos meg. Mm. Og det som karakteriserer denne motor, det er at den drives av et prinsipp som ingeniører ikke klarer å lage. Den drives av et elektrostatisk prinsipp. Alle våre elektromotorer drives av et elektromagnetisk prinsipp. Mm. Og effektiviteten er bortimot 100%. Imponerende. Og motoren blir aldri varm. Tenk på det. Det hadde vært noe. Trenger vi ikke kjølesystem. Så, ja, jeg tar med disse to bildene der, fordi for meg så blir det umulig å regne med at dette har dukket opp ved ren tilfeldighet. Det bærer alle tegn på det vi kaller å være designet. Mm. Men da er vi kommet til slutten av dette programmet også. Vær med oss neste gang. Da skal vi snakke mer om evolusjonens problemer. Takk for i dag.